God dag. I dag vil jeg ta opp litt med dette med disse herrene sleipe advokaterne. Jeg har stor medlidenhet for alle som har vært rundlurt i Rogaland nå av denne herrene Norges største låneskandale, eller bedrageri, eller jeg vet ikke hva det ender opp med, men det er jo forferdelig. Altså, så mye folk har lurt av advokat. Denne advokaten hadde gjort stor tiltro i Rogaland. Han har jo vært 10 år som sjef, eller mest 10 år som sjef for SR Finans. Det er da altså leasingselskapet SR Finans på 80-tallet. Og nå jobber jeg i bank, da har du stor tillit, og så har han vært advokat og gikk i fint tøy, som de sier, og han var betehusmann, og han var... Og så var han i Sande Sparebank, der satte han noen kontrollgreier, og hadde veldig høy tiltro. Så var det en de var sikre på at de ikke drev med juks, så var det denne advokaten, Austad. Så hadde den, og han satt også som styreformann i Håkull, og hadde mye, ja, han var ettertraktet, det kan du lese i media, at han var en ettertraktet styreformann, så liksom hadde stor tillit. Så at det er mange folk som har gått rett på limpinnen her, det er jo forståelig. Men så er det noen også som sier at noe er for godt til å være sant, så er det ofte ikke sant. Men har du ikke opplevd svindlere og bedragere før, så har du lett for å tenke ikke på det. Du tenker ikke lenger på hverandre, for hvis du ikke er en svindler selv, så mistenker du ikke, og i hvert fall ikke sånne folk med det rullebladet han har, det holdt jeg på å si med den. Så jeg forstår de veldig godt, for det er at jeg har vært borte i noe liknende selv. I 1999 så gikk jeg inn 2 kontrakter. De var lagt av advokat og en veldig formuende person, så jeg hadde 110% tillit. Jeg var sikker på aldri hadde gjort noe sånt. Så jeg trengte mest ikke lese det en gang, for det var jo han, og så var det advokat, så tenkte jeg, det er bare det å skrive under, og så er dette godt. For jeg pleier ikke å være så veldig på det sånn at avtalen hele taket, for det at jeg, et ord, mener jeg. Sånn har jeg alltid praktisert selv, og da praktiserer, at da forventer du groen det er det samme, og i alle fall når det er ærlige folk, som tror ærlige, oppfører seg som og vil fremstå som ærlige. Sånn at da tar du dette for gode fisk, og du er ikke kritiske til det, og du trenger ikke lese så nøye for advokat, og i dette tilfellet her så sa han det var veldig viktig at man måtte ha en avtale hvis det skulle tilkomme så loka, hvis en skulle falle ifra, eller så er det jo greit å ha noe, for da er det litt vanskelig med den muntlige avtalen, andre er besannet som går inn. Men nok om det. Dette var en driftsbygning som jeg sette opp og vært nye i 1997. Jeg begynte i 1995 og var ferdig i 1997. Og da ble den taksert til 3 millioner kroner. Så i 1999 så jo la de om landbrukspolitikken. Jeg hadde litt for mye gjeld etter den nye store driftsbygningen og alt det der. Jeg mistet troen på hele landbruket, så jeg ville kvitte meg med gjeld også. Så gikk vi inn en avtale der at han skulle kjøpe jorda, men jeg skulle ikke dele med bygningene. Men da kommer den første lureriet. Da sier han dette at denne bygningen var så stor og ny at kommunen sa det at denne bygningen måtte fylle jorda. Jeg fikk ikke gjerne fra. Aldri hørt det før, men det er jo en del år siden dette, så jeg har ikke så mye erfaring med det på den tiden, men det var noen garer, ingen andre hadde fått det kravet der, men jeg stolte helt og blind på han, og han som var en enda kjent ordfører i kommunen, og det var ordføreren som hadde sagt det at det gjorde ingenting, for det at vi skulle bare lage en avtale der vi skulle prøve senere, for det var et eller annet, jeg husker ikke detaljer, men liksom, det var liksom det at han som skulle kjøpe denne jord og denne driftsbygningen, han var ikke interessert i bygningen, for det var vel ikke holdt, han ville helst reve han. Men nå da kommunen hadde sett det kravet, rekkefølgekravet der, så måtte vi forholde oss til det. Men,
For da å få til dette her, så setter vi denne bygningen kun i 500 000. For det at hadde vi sett den i 3 millioner, det som var taksten, pluss jord, holdt jeg på å si, så måtte jo jeg betale skatt av disse 3 millionerne. Men i og med at avtalen var at vi skulle tilbakeføre, prøve senere å tilbakeføre denne driftsbygningen, så setter man kun i 500 000, for det hadde vært penger frem og tilbake, altså. Og det var heller aldri betalt ut disse 500 000, det var kun utstedet en panteapplikasjon, tinglyste panteapplikasjon, som jeg har på 500 000. For dette, planen var jo, jeg trengte ikke betaling fra en løa, og så skulle jeg, kalte jeg på å si, føre den tilbake, for jeg skulle ha den, jeg kalte på å si selv, så det var lagt, så det var lagt en leieavtale, liksom, bare for, ja, men egentlig så var dette denne, måtte ha denne kontrakten i tilfellet skulle skje et eller annet. Det var det de fortalte meg. Jeg brydde meg ikke om hele greia, for intensjonen var jo at jeg skulle behalde Løe, og han var ikke interessert i Løe. Det var det jeg vektla den gangen. Så går året, og jeg koster på denne Løe, og fornyende nytt tak, legger jeg, og ominnreder, støyper gulv og innreder, og gjør ganske mye med det, sånn at i 2015, den nye taksten, da mener jeg vil være ca. 12 millioner, men det er en ting prisen kan være verdt, men det var liksom mer, jeg hadde det som utgangspunkt for min forretning. Altså jeg drev med traktorer, jeg trengte lagerplass og hadde store muligheter, bygde et kontor ekstra. Så det var liksom det som var det viktigste. Det var ikke verdien på Løa, for verdien på Løa, eller driftsbygden, er jo ikke mer av den inntekten du klarer å få ut av det, men jeg var avhengig av å ha denne driftsbygningen for å kunne drive min virksomhet. Så det gikk veldig godt de siste årene. Jeg var i veldig ekspansjon akkurat da, og skulle begynne med mange nye ting og dette. Det var den største verdien for meg. Men det er greit. Så ender det på det at han forandrer mening i 2014, den 3. desember, og da kommer han ned og skal hive meg ut. Da skulle han, denne avtalen, nå skifter han alldeles mening. Da skulle han hive meg ut. Og så, men det var på grunn av en annen sammenheng, en rettighet på en annen gar, eller han blandet dette her i sammen, og hver sinneskalen og dette her, og veierett, jeg hadde vært ikke rise. Den 2. desember i 2014, så kom han ned den 3. desember, og sinte seg fele, på grunn av jeg hadde vært ikke rise, og jeg sa til et styre da, og noe, så, men det har ikke så mye betydning. Men det da som skjer, det er det at det startet en konflikt, og frem og tilbake, og så ender vi i et rettsforlik. Ute på Hausten i 2015, og da går vi groen, jeg husker ikke hvem en advokat det var, men det var faktisk forslag på det, at sånn måtte vi løse dette. Det var det at vi måtte sende det over til fylkesmannen, for dette, det nytter ikke om vi ble enige om bygningen, for det at hvis jeg ikke fikk groen, altså, jeg kunne ikke ta bygningen med meg, jeg måtte jo ha groen tomt og som stod på. Og da måtte fylkesmannen være med å bestemme dette, om vi fikk skilje ifra den tomten. Altså, det som da hadde vært, var intensjonen i 99, at det lå oss god tilbake igjen, men de lurte meg jo da, for det kom frem i ettertid at ordføreren aldri sagt det der, det fikk jeg vite i 2022, jeg snakket med han, og da hadde han, det var en løgn allerede i 99. Men det er greit, jeg visste ikke det før. Så, men når vi da kom dette rettsforliket, så gikk vi vært enige om da at saken skulle sendes over til fylkesmannen. For det at fylkesmannen måtte jo godkjenne dette, at på grunn av tomt og altså, grunnen der som jo denne driftsbygningen stod på, og liksom litt omreglig, ja, veien rundt, og at avkomstvei, alt det der greiene. Så gjorde vi det. Så vært menige at det sånn skulle gjøres, rettsforlik. Så går det akkurat en måned, eller snaut en måned, da får vi et brev ifra Havard. Samme advokaten som hadde lagt en avtale, kontoret som hadde lagt avtalen 99, og gi en rettsforlike, og da bryter de rettsforlike, og bruker som argument at nei, nå måtte han ha denne løa, for han hadde kjøpt seg inn i Gimre Samdrift. Og det var så viktig med denne driftsbygden for Gimre Samdrift, for det hadde han kjøpt opp nå, og da brukte de det som hovedargument, at han måtte ha løa.
Og ja vel, vi protesterte, og det var dårlig advokatskikk, og bla bla bla, og det der, og jeg hadde helten da, og ja, og det var brudd på advokatetiske regler, og jeg vet ikke hva, alt, og jeg sette meg ikke så voldig inn i det, for jeg stolte bare på advokater den gangen. Så, hvert enden beviser det at statsforvalteren, over all formodning, så sier de det at jo, det var greit. De sette kun ett krav, og det var det at de ville ikke ha en ny treeier. De måtte være en av eierne av boligene, for det var to boliger i dette tunet. For de ville ikke ha en treeier i det tunet. Det var altså et tun med to heimehus og en driftsbygning, og felles snuplass da, midt i gårdstunet der. Anna. Så det, og det var helt greit, for det var det som var intensjonen i 99, at den som eikte huset skulle også eie driftsbygningen. Så det var jo aldri... Det var aldri snakk om å dele den ifra for seg selv, for boligen og driftsbygget, det skulle være ett. Og det var jo min jeg kalte på å si, min arbeidsplass ifra i 15 år, alt jeg på å si, hvor etter jeg sluttet med dyr og drev en god forretning. Og den gangen der, det kan jeg ikke være redd for å si også, at ifra 2005 til 2014, så den 10-årsperioden der, så genererte jeg over 500 000 bare privat i skatt til Sola kommune. Rett og slett, over 500 000 fikk de i skatteinntekter på grunn av min inntekt. Nei, for min virksomhet der. Jeg drev et AS, og så det ble jo en del skatt for det, spesielt i første år, og det mest, og senere litt mindre, men jeg bygde opp egenkapital og drev med utvikling her i denne bygningen og med nyvinning og sånne ting, og det var da elektriske sykler, elektriske biladere og noen tilhengere og forskjellige ting. Jeg skulle bygge opp noen firma, så jeg satset en del penger akkurat da i 2014. Jeg skulle videreutvikle og bygge opp firma, så skulle jeg selge firmaene. Så det var jo, det var veldig tapt alt det der, Anna. Og men så når da de bryter dette rettsforliket, og fylkesmann gir meg dispensasjon, så trodde vi jo det at ja, ja, det gikk godt, det var en jævlig kamp, men vi skulle vinne. Men det som jeg ikke visste, ikke tok høyde for, det var det at Sola kommune var ikke forpliktet å enten hverken å gå på avtalen fra 1999, se på det denne rettsmeklingsdommen, eller de trengte å kikke på denne dispensasjonen som fylkesmannen innvilget. Så da kunne vi fått, da kunne vi vært på fred. Men Sola kommune, som kjent, de er jo meistre og driver med forfordeling i Sola kommune. Det er de drevet på alltid. Det vet vi, det er kjent. Så derfor så ender denne konflikten og alt det der, og det er et økonomisk tap her, Anna, som er gigantisk på mange millioner. Og min familie, mine unger, var med i noen aksjer i dette nye firma man skulle selge, og det skulle liksom være fremtiden vår, og så alt det der, men alt det der ble grust. Men det er ikke det økonomiske som er det verste. Det verste, det er det at du var så forrått av folk du stolte på. Du har vært forbannet på deg selv, og du har vært forbannet på deg, og hvorfor kunne du være så naiv, og hvorfor å ødelegge så mye, og overfor en som hadde så mye. Det er liksom, det er da du begynner å lure. Og det er derfor jeg ser det så mye paralleller med denne advokaten og i denne svindelen. Han også, han hadde et godt rykte, og millionformue, og eiendommer, og biler, og you name it. Og god lønn og advokat. Og gått opp i året. Hva er det som får noen folk til å bli sånne svindlere og bedragere? Hva er det som gjør det da? For de får ikke noe med seg noen. Har de hverken moral eller etikk eller noe? Eller er det rett og slett mindre, er de fødte med mindre intelligens? Eller har de ikke hatt en dårlig barndom? Har de ikke lært moral og etikk? Kan vi spore det tilbake til foreldrene? At de har forsømt ungene sine på en måte, at at foreldrene våre er så grådige og ufine, så ungene, for ungene går, lærer i den skolen de går. Så er mange ting som spekulerer i det. Hva som ender opp med at folk blir sånn, at de rikeste folk er de største jævlene?
de som har mest fra før av. Det synes jeg er, det er noe jeg er irritert meg på, og når jeg da ser så mange i Rogaland har vært rammet av det akkurat det samme, de er stolt blind på denne karen, advokaten. Det har jeg ikke tenkt tanken engang. Og jeg var jo, derfor klarer jeg, jeg forstår hva de går gjennom nå. Og det økonomiske, det er bare en side av saken, men det der at du har vært rundlurt til de grader av folk du hadde tillit til, det er vanskeligere. I hvert fall for meg. For jeg opptok av ærlighet alltid over det selv. En avtale er en avtale, og jeg kjenner jo en del av disse folkene. Så ble det rundlurt, og det er folk, det er også, holdt jeg på å si. For før i tiden så var det sånn en skriftlig avtale, hva er det gode som myntlig avtale? Det var tillit blant folk. Men det har vi jo sett i senere tid, at det der med lyking og kjeltringer, og det ekspanderer bare mer og mer. Og det er noe i tiden, det der. Altså, det skjer etter grådigheten, moralen, etikken, den er vekka. Det er bare hvordan kan vi grafse til, altså. Og det som ikke er rettmessig, det er bare det like. Å lage noen flotte dekkoperasjoner, og bruke noen fancy advokater og reie og ordne opp for seg. Sånn at derfor så det er vanskelig å si og gi noen gode råd, men det viktigste for meg, det er å snakke om ting. Folk som har vært utsette for dette alvorlige tillitsgreiene av advokaten, da vil jeg anbefale folk å snakke om det, for det hvis du går og brenner på dette inni deg og spekulerer og tenker og ikke får det ut, så kan du lett grave deg ned, du går galne veien, for det, du er nødt til å få det ut. Det er en frustrasjon du på en måte går og gneger deg, og det gneger deg mot en åtte, det har kalt det på seg, og det er i hvert fall folk som er opptatt av rettferdighet, de blir veldig irritert, og de blir så lurte. Men er det en kjeltring, så en kjeltring, og lurer en kjeltring, det betyr ikke så mye, ja. For de er vant med det, så nå, den ene gangen går den veien, den andre gangen går den veien, så jeg kan ikke uttale meg så mye om når en kjeltring utnytter en kjeltring eller lurer en kjeltring, men jeg vet hvordan det er hvis du er ærlig selv og er opptatt av ærlighet og kan stole på folk, eller avtale en avtale og alt det der, og du da blir så rundlurt, så kan det, det er mange måter å reagere på. Og det er noen som reagerer med sinne, det er det første de gjør, og noen kan risikere med alkohol og andre ting, noen kan risikere det er så flaut, det er så, de føler det, de går med dette, og de rett og slett går og finner tau, for de klarer liksom ikke, det irriterer dem, de går seg inn på, det er mange måter å reagere på, og det er derfor jeg mener det, at det beste er å snakke om det, være åpen om det. Det er ikke flaut å bli rundlurt av sånn kvitsnips kjeltringer. For det har jeg gjort. Jeg vet alt om det der, Anna. Det tok meg lange tid før jeg aksepterte det. Og i mitt tilfelle, det så, jeg tapte, så tenkte jeg kanskje bruke resten av livet å krangle med dette. Han tok løvene lurt meg, jeg må bare akseptere det, så må livet gå videre på best mulig måte. Men så kommer vi i 2020, da leser jeg i Aftenbladet at da står de og påstår at vi var venner igjen. Og liksom, jeg ble fremstilt som jeg som var idioten, for nå var det så fint rundt bygningen, og nå var det ditt og datt. Og da eksploderte jeg. Den. Da var, ja. For det er at en ting er å stjele. Men faen ikke lyk og lage en, altså har du stålet noe, så må du stå til ansvar for det. Du har stålet, du er en kjeltring. Så ikke begynner å lyke, altså prøve å skrive om historien etterpå. For det var galt nok du stål, og så skal du faen meg lage om historien, nå fordi du er rik og har mye innflytelse. Så det gjorde at da engasjerte jeg meg igjen, og tenkte, ja, hva måte skal jeg ta den på? Så dette med det vindkraft, og
dette her, og det har vært sett opp noen bannere, for jeg visste det at en rike person, han er veldig opptoken av sitt utseende. Han må se vellykka ut, han må ha biler, søndagsbiler, han, og to stykker, mange millioner, og se meg hvor vellykka jeg er. Og det er ofte folk som ikke er så smarte selv, de arver, de har kommet lett til det, De har fått en grøy bråte med penger, og i dette tilfellet mye gode folk, og et godt firma som gikk godt. Men de følte ikke kunnskap med denne arven. Det ble så trist. Så at de gjør feil på feil på feil. Og dette endte da opp at han da, i 2015 tippte han jo stein, men det var ending, og i 2020 da endte han opp med å knekke fingeren på meg, og hvert år fikk en voldsdom på toppen av dette galskapet. Så han kan være hvor mye milliardær og anerkjent han vil for meg, for så lenge han ikke... Han har mye penger, men lite vet. Jeg vil heller ha det motsatte. Jeg vil heller ha mye vet og lite penger, for det at har du lite... Og det er jo kommet frem nå, kan du si. Det er jo stygt å si det, men disse karene nå som har tapt, leste både 10 og 20 og 30 millioner, de har mye penger, men de skorter litt på det da. For det er noe en gang sånn at er det noe som er for godt til å være sant, så er det ofte ikke sant. Så det er en avveining det der, Anna, egentlig. Men det er derfor det er så viktig å ha kunnskaper. Hvis du ikke har kunnskaper, så blir du rundlurt da. For det er noe, verden blir sånn og sånn, eller grådig, at alle, enten den ene eller den andre, de prøver å lure en annen, og sånn, for det er noe i tid, det der greien, at moralen, etikken, den er vel ikke noen plass mest i dag. Jeg tror det er vanskelig å finne folk med skikkelig moral og etikk. Det ser vi politikere, og ser vi med aksjehandler, ser alt det som kommer, det er litt la som kommer opp i media, og det blir mye dusset ned også. Og dette er sammensett, for det at vi har et media som var den fjerde statsmakten, og det er løye. Altså, er det en person, sånn som jeg oppfatter, en person som har mye innflytelse, gjerne politisk innflytelse og sånn, så blir dette dusset ned. Er det en person som er helt upolitisk, så og ikke har de rette, i de rette selskaper, rette nettverk, rette karteller, kall det hva du vil, så blæser dette mye mer opp. Men er det kjeltringer som har politiske connection, innflytelse, mye penger, mye godt nettverk, så blir de vernet. Og det synes jeg er veldig urettferdig. For en kjeltring er en kjeltring, enten han er rik eller politisk, eller samme hva han er, de skal behandles likt. Og det der media har sviktet, for det er mye økonomisk organisert kriminalitet, og spesielt i Rogaland. Og min teori er jo at det kom oljeindustrien. For før oljeindustrien kom, så var det landbruk og fiske, holdt jeg på å si, litt industri, noe sillegreier, det var jevnt over lite penger. Og da var det, jeg tror vi hadde det mye bedre da. Så kom denne olje, og så var noen som fikk noen gode oljejobber, og så var det da utbygging og amerikanere og den amerikanske oljekulturen og ting skal gå fort og dette her, så jeg tror det den kulturen der kom til Rogaland med olje, og det er også en år, jeg vet ikke, nå har jeg ikke vært her i Vestfold mer enn i 2020, men jeg føler det er noe helt annet. Det er sikkert ting her også, men du hikker det der både blant entreprenører og alt, så det er sikkert ufine ting her også, men det er ekstremt i Rogaland, føler jeg, i forhold til det. Det er både blant bønnene, og de er mer bedagende, de er mer siviliserte, vil jeg si, her borte. Og i alle fall nå, når jeg snakker litt med myndigheter her, både stat og kommune, så de er helt overgitte, for det er akkurat å være til to forskjellige land, altså Rogaland og Larvik og Sola kommune, det skulle ikke tro det var samme land da. Og politiet også, og hvordan de er, ja. Jeg kunne sagt mye om det også, rett og slett, men jeg skal ikke gjøre det. Så, derfor, så har jeg stor malignhet til disse her, og jeg håper de finner en måte å takle dette her på. Jeg håper at media
gjør jobben sin nå, og er enormt kritiske til disse advokaterne. For denne advokat Flemming Karlsson, det kan jeg bare si med en gang, det er en av de største kjeltringadvokaterne jeg noen ganger var borte i. Jeg har vært kjent med den høsten 2020. Alt de løgnepåstandene han har kommet med, bryter advokatetiske regler, bruker falske dokumenter, fraskriver seg, man skulle på klienter, lyger, kommer med påstander. En større arrogante advokat har jeg vel aldri vært borte i. Og at han, denne arrogante advokaten Flemming Karlsen i Forstanger-advokaterne, at han skal rydde opp etter den verste advokaten i Rogaland, det gjør meg betenkelig. Så jeg er jo den oppfatningen at dette er en hypotese, men det er noen som har valgt å få en bobestyrer, og da vil de ha den verste av de verste. For det er at hvis den teorien er at det har vært veldig mange som har vært med på denne skandalen, så må de ha en advokat uten advokatetiske regler, for da skal han forfordele noen, eller skjule noen, og ja. For det egentlig så burde det være nok så enkelt å spore dette her, så det er gjennom bank. Jeg skal ikke gå inn på det, men derfor er det veldig, har du en advokat med høy moral, så vil han velge, for det er han som bestemmer alt ihop her, Anna. Da ville han nok gjort et rettferdigt og sånn, men i og med du har en sånn en moral, en advokat uten moral, så jeg kaller det, så er jeg skeptisk i utgangspunktet, at da ville det vært der, for noen ble forfordelt til andre. Og så har jeg lest at denne Havar-kontoret, de har også Toralf Havar, jeg har en høne plukket med han nå, på grunn av den erfaringen jeg har med dem, han stoler jeg ikke heller på. Og det også har seg sånn at disse advokaterne, det er noen blodhunder, uansett. De tar seg godt betalt, de høker på seg selv, og har all makt, og tror de kan gjøre akkurat som de vil. Og så, når folk kommer i denne situasjonen, der de blir så forbannet, og de har gjort det lurte, så noen reagerer sånn, og noen reagerer sånn, da skal de i alle fall ha advokat. Og så skal de faen og helvede. Da er det lett for å hive gode penger, etter dårlige penger. Altså, dette vet jeg, advokater, når folk blir forbannet, og da skal, det koster hva det koster, vil dette skal det bonde seg. Den feilen gjorde jeg i 2015, og jeg brukte et par millioner på advokat over det, for jeg også skulle til bunns i dette. Jeg stolte på advokaterne da. Men det var den største feilen jeg har gjort, og det kan jeg også si krasst kaffe, for de jævlene vant, eller de rettene som ble sett, jævlene respekterte ikke det. De gikk bare lite og sånn, og så, nei nå, de første årene, og så begynte de på igjen, nei, da bryr det ikke om det, at det var rett sånn, den ene saken, den siste saken min, der vant jeg jo i tingretten og anket til lagmannsretten, og der trekk du saken, så da er jo det banket jeg på ordet, på å si den avtalen der. Men så begynner jeg finne bare en annen måte å gjøre dette her på. Og det er jo greia å løye, for det er at jeg hadde jo rettsforsikring den gangen som dekte en del av advokatkostene mine. Og så har vi da begynt å olle igjen med dette her, Anna, og nå vil jeg, der jeg vil bli tvangsutløst, for det er en avtale fra 1989, og der jeg har rett til å få tilbakebetalt mitt og forholde seg den avtalen, så vil jeg bruke da forsikringen meg. Da sier jeg forsikringen, den saken var jo avgjort da. Så nå må vi klage det forsikringen, de går tilbake der og sier, nei, den saken der, jeg skal ikke skjøve om den, for det at den saken der, den var jo avgjort i Stavanger tingrett, en rettskraftig dom på den. Så jeg kan ikke få forsikring på det. Så det er også en litt interessant måte å se på at jeg først var jeg angrepet i 2015 og måtte via rettssalen, og så begynner motparten igjen, og da er det Flemming Karlsson. Han har ikke respekt for den dommen han. Så har vært arkitekten bak dette her, denne måten de har gjort det. Det er en spesiell måte å fabrikere noen forurensing, og så ikke har fokus på det, men så er det da hvordan de skal kreve inn denne dagbolten. Så de holder på jævla snart 2 år for å kreve inn noen urettmessige dagbolten med meg. Og det koster det også. Og så er det da på grunn av alt dette faenskap, de har fått slettet noen tinglyste obligasjon der også, og det
var også veldig god til politiet, men politiet var henlegg. Får ikke noe hjelp, så det er det. Det er ikke noe rettferdighet i dette landet. Det er hvem som kjenner noen. Hva nettverk er det vi? Så, så du møter, det er du opplever sånne ting, og da du ser hvor jævlig det er, hvor pillråten det er. Altså, jeg snakker nå en del med en, så han tror jo på rettferdighet, og sånn, så jeg spør meg hva jeg tror. Ja, så jeg forbereder på det verste. Teoretisk har du rett at du kunne gjort sånn og sånn og sånn, og så skulle du komme tilbake og få tilbake ditt sånn og sånn. Det er helt riktig. Men det er ikke rettferdighet. Og med en gang det er penger, så blir det alles kamp mot alle, og når du har sånne advokater, så slåss for penger, så de, til mer de kan krangle og slåss, til mer tjener de. For de skal jo liksom være brannslykker her, Anna, og det er derfor jeg ikke tror på denne havet heller, for jeg tror de ute, sier at havet har for eksempel 30 eller 25 klienter de kan ha, så kan du si at det har ikke vært så grassat mye, men han får da får 20.000 fra hver mann i utgangspunktet. Ja, så blir ganger det om 25, blir greve penger av det. Så kjeltringadvokater skal tjene penger på rutter på etter andre kjeltringadvokater. Hadde jeg vært i dette, første bud, ja faen, ikke ha en advokat i Rogaland. Du må ikke ha en advokat i det nettverket. Jeg hadde gitt på en advokat som var på Østlandet, et eller annet som ikke var i noen sånn kjede, for da hadde folk mest rettferdig. For det er det, Rogalands advokater, de er på samme julebordet. De er på samme med dommer, de er på nytt med alt. For det merket jeg i 2015, for da trengte jeg advokat. Og den ene saken med driftsbygningen, og når jeg visste hva motstanderen var, det var ikke en jævla advokat i Rogaland som ville ta i det. Jeg hadde til med problem å få en takstmann til å komme og taksere driftsbygningen i 2015, fordi at de var redde. De kunne slå tilbake på dem. Og ikke en advokat. Derfor endte jeg opp med advokat Elden den gangen, for han var ikke infiltrert etter Rogaland-mafian-karteller. Så det er i alle fall min anbefaling når det gjelder det der. For det at det er advokater, hadde dere bare hatt mer erfaring med det, og sett hvor jævlige de er, noen av de. Men nå er det antagelig de jævligeste jeg har vært borte i også. Så jeg vet ikke hvorfor jeg klarer det å tiltrekke med de jævligeste advokater, men både Havar og denne herren, jeg gir ikke to ører for noen av de. Og jeg er ikke redd for å si det heller. Så, sånn er det. Men så skal jeg Så vil jeg også si noe annet, det første jeg er i gang med dette her, denne obligasjonen og dette. Denne obligasjonen, den er jo da på 500.000. Og den er ikke oppgjort da. Og når du da begynner å se hvor mye penger det er til å være drive i finansbransjen, altså låne ut penger, for jeg låner i grunn penger, i og med at han brød dette rettsforliket, alt sånn, så har jeg en tinglyste obligasjon på 500.000, men mener jeg, i avtalen fra 99 står det avst 12,5% rente, tror jeg, så da blir det jo rentesrente også på toppen. Så i alle fall si 2016, så kan vi da diskutere om at den skulle tog i fra 1999, men det er et annet spørsmål, og da blir det jo astronomiske priser av det. Men hvis den i alle fall forholder seg til det som er sikkert, det er det at anyway, så skulle denne være betalt i 2016, 500.000. Men på grunn av at han ikke gjort det drenert, og han mener ditt og mener det, så med rentesrenta, så er den obligasjonen nå kommet på ca. 1,3 millioner. 1,3 millioner må han ut med hvis du går på just det som er skrevet. Og hvis du da tenker å dele 1,3 millioner kroner, altså rento av det, og så deler du ut, altså rentesrento, alt må jeg si det der, så er det 8.760 timer i året. Da vil det si at jeg har ca. 17 kroner timen i renteinntekter på den obligasjonen. 17 kroner timen.
Var det en som tipset meg hvordan du skulle rekne det? Jeg skal si litt hvordan du rekner ut dette her, Anna. Og det er altså, hvis du... rekne, du har en rente, du har 500 000, så er det 12% rente, og så er det da rente, du legger det på. Så du kan si at da blir rente på 1,3 millioner kroner som det er nå, den er da 17 kroner i timen. Så det har vært et himmelad, 17 kroner i timen, og da ganger det med 24, så har jeg jo en halslav og dagsinntekt mest for i renteutgifter. Og det er inntekter, mener jeg. Så det er god butikk å låne ut penger. Og det som er fint for meg, han er jo en holden mann, han så er ikke denne pansette, eller denne han, tinglyste obligasjonen, så han kommer ikke unna dette. Så jeg har vært etter han flere ganger om han skulle gjort dette opp, men han er tverre, og mener først og mente han er i 2025, at han hadde gjort det opp, og så i september 2022, det er da mente han at han skyldte med 200 000, og og da var det han der Havar, så prøvde å trua med domstol og mente de hadde gjort opp, men det er hans bevisbyrden, så de ga opp det sporet der. Så det er en annen historie, jeg kunne sagt mye om det også. Men uansett, så hvis du rekner at du låner 1 million kroner, og da har du ca. 7,40 kroner per time i renteutgifter. Hvis du går i banken eller noen, i hvert fall i landbruket, den er 6% rentemarkedet, altså så kan du si at da koster det deg 7,40 kroner. Låner 1 million kroner, da koster det deg 7,40 kroner per time. Og ganger det med 24, så er det 177 kroner dagen. Så du kan si at det koster like mye å låne 1 million i dag, så det koster røyke. Så du rekner det, hva røyken koster. Men jeg rekner at skal du kjøpe det her i Norge, så er du borte under 200 kroner dagen hvis du røyker mye og snart det. Så det er 177 kroner dagen i renteutgifter. Det er det du kan rekne igjen, det du røyker for også. I hvert fall, jeg har i hvert fall gjort det. Hvis jeg ikke begrenser det. Så... Og det er da det er litt interessant, når du da tar en bonde, så har vi jo vår snakk om denne andre bondekannibalismen og dette her nå i Rogaland. Og han har jo da, sa jo da, flottet seg i en grevelig båt på Sandnes der i 2023. Og hvis vi da tar nøkteren og sier at denne båten her koster 12 millioner, de sier han koster mer, men jeg skal ikke skrive dette, for vi fant en brukte som koster 12, så det sier bare 12 millioner, han gjorde et godt kjøp av dette, han sa han ikke 12 millioner. Det vil si at han betaler 2124 kroner dagen i rente. Tenk på det. 2124 kroner dagen i rente for å ha den båten. Det er greit nok om han har fått betalt båten, eller om han ikke hjelper, men så lenge han har en annen gjeld, så alternativt det er bare betalt noen gjeld. Så egentlig må han rekne rente, enten det er båten han hjelper, eller noe annet, eller en traktor, etter, det betyr ikke noe. Så lenge du har gjeld, og du velger å ta opp, ha gjeld, så, og du trenger 12 millioner, så er det 2124 kroner dagen, eller 88 kroner timen. Tenk på det. Eier en båt du mest ikke bruker, så betaler du 88 kroner timen i renteutgiftekunn. Så kan jeg ha et avdrag utenom, men bare renter. Og da, så da rekker jeg det at du har søvet 8 timer, så har du da altså hver natt du går og legger deg, så koster det deg 700 kroner å sove. Så kan du ha mye hotell for deg. Fått en god deal. Ja, altså 365 dager i året, så blir det altså 700 kroner natt da. Og det er verdt da ca. 775 000 i året. Tenk på det, bare i renteutgifter. 775 000 kroner i rente. Så hvis du da rekner at du bruker denne båten gjennom 100 timer i året, så koster det deg 8000 kroner timen. Så du bruker den i 100 timer,
så koster det deg 8000 kroner i timen bare i renteutgifter å bruke denne båten. Og jeg vet ikke hvor mye disse her er borte under 1000 hestekrefter, så det går mangfoldige tusen i diesel, vedlikehold, forsikringer, og ja, avskrivninger på det, den detter jo veldig. Så det der, å kjøpe en sånn en båt, hvis du ikke har en haug med penger, du vet ikke hva du skal gjøre av, det viser bare hvor lite intelligent du er. Det viser hvor lite smart du er. For det er at det er en enorm kostnad. Og i alle fall når du driver i landbruk, så vet jeg at driver du ærlig, så er det ikke så enkelt å tjene penger at du kan hive ut penger og sånn. Og hvis det er så godt i landbruk, da forstår jeg ingenting med det jeg leser i media, det er jeg som klager. For at her skal du ha råd til å bygge opp en samdrift, ja, greit nok, han får 4 millioner i tilskudd, privat og det er samdrift. Så, det er et eller annet som ikke stemmer. For at du skal ha 1 millioninntekter, og kunne sitte på en sånn en båt, og kjøpe 3 traktorer, og bygge, og dette her, det er noen som ikke rimer. Og det må de, det må sjås noen på dette, for det er at, det er klart det at, det kan være en medvirkende årsak at han må hele veien hikre etter mer. For han er så ut av i helvete med utgifter som skal betales. Og da begynner den bondekannibalismen og skal kjøpe mer jord og tøve mer jord. For det er sånn dette kom opp her. De begynte å gå på min rettighet og skal ja, ta ifra en så lei denne jorda. For det er at han driver nøkteren, han driver familielandbruk, og driver ikke industrilandbruk, men denne her karen som driver industrilandbruk, han har så fått så dyre vaner med flotte båter og flotte biler, og alt skal være så stort og flott og dette her, og er antagelig gjeld og langt opp etter øyrene. Og derfor, så når renta er gitt opp, så er dette begynt å bli en belastning for han. At han ikke klarer det. For han sier det at han er bare gjeld i banken, men det er ingen som forstår at han skal få så grevlig mye mer betalt for disse slaktene sitt og disse kyene, disse melkeliterene han har. Så det er noe her som ikke stemmer. Det er noen som er inne og så kikker litt på det der. For det er at, tenk bare på den båten der, han med 775.000, han skal slakte grevlig med stude. Bare for å klare dekke inn den rentekostnaden på den båten. Og så har du hva de sa, og der går 100 timer, så kan du fort rekne, der går for langt over 100 000 i diesel. Og så, det er noen kostnader, så han har påført seg sånn idiotiske kostnader for å være storkar, så ikke likner grisen. Og er det da at han, i panikken, at han da må ekspandere og trø ned på andre bønder, ta ifra deg, og dette her annet. Det er mange som er forbannet på dette. For nå ser de det. Nå ser de galskapen. Når folk blir store og får et godt nettverk og dette her annet, så blir stormannskallene. Og bare teker seg til rette. Det skal han ha seg frabedt. Det er derfor det er viktig å få fokus på dette. For hvis det ikke er fokus på det, så blir det bare verre og verre, og så er det en annen bonde også som begynner sånn. Men hvis den får fokus for å snakke om dette, så hvis de ikke har skam, så må de i hvert fall få skam. Og det hører jeg nå på det som skjedde nå de siste vekene, med det ringing og sånn som de har gjort, så er det mange som har fått en oppvekker. Og det er nok mange som tar avstand fra dette, og det har kommet mye signaler at det er folk som ikke vil leie ut jorda lenger, de vil revurdere det, og i alle fall kjøre opp leieprisen, for det er vel så som så, jeg skal ikke påstå noe der, men det er ting som ikke vil ligge greit der heller, forskjellige priser og ditt og datt, og stukalver betaler forskjellige priser, kjøper direkte og går og trør i ved til det andre, og det er han som var også, hvor jeg er mest i bresje for det at bøndene må ikke ta jord ifra en annen, så det er jo akkurat det han gjør selv. Det er en jævla dobbeltmoralist. Så jeg tror dette her vil bite han i halen noe grassat, han er ikke klar over, for han ikke vet å forstå det.
Og jeg blir da også kontaktet. Det er litt imponerende, for det er at det er ungdommer som tar kontakt med meg nå. Og de synes det er veldig interessant, det som jeg snakker om, fordi liksom de... Jeg tenker alternativt, og jeg kommer da i kontakt med ungdommer som tenker alternativt, og jeg er litt imponert av noen ungdommer, for de setter jo ideer i meg, så jeg ikke tenker på. Sånn som det her med å rekne om gjeld og rentegjeld i timer. Altså, det var en enkel måte å forholde seg til det, for det er der er jo ikke matematikkkunnskapet snart i Norge. Altså, vi går på flotte skoler, men det er bare tulleting vi lærer. Dette med matematikk, det er så viktig å kunne. Det er mye viktigere matematikk enn norsk og alt det der. Det er tullet. Det er viktig det også, men matematikk, for det har så stor innvirkning på livet. Altså, alt koster. Vi skal betale, vi skal ha inntekt. Og da må du kunne dette med pluss og minus og rente og alt det der greiene, det er grevla viktig. For når du har gode matematikkegenskaper, så er det vanskeligere å bli lurt da. For det at jeg er jo av den oppfatning at jeg har jo vært både i finansbransjen, både drevet med aksje og valuta og trading, og jeg har lurt mye løye. Så jeg avslørte jo disse her bankfinansnæringer for 10 år siden, holdt jeg på å si hva kjeltringer det var, og ikke stole på det heller. Så jeg så jo dette, begynte da å forske på dette med fysisk gull og sølv, så da er ekte penger. Og ikke fordi jeg skulle tjene noe, men jeg skulle bare sikre, for jeg kan ikke det stress. Altså, si du har 1 million kroner, hvor skal du ha plassere den, liksom, for det at... Jeg hadde noen penger da, og det var et ring der opp av banken, at jeg måtte kjøpe aksjefond, jeg måtte kjøpe ditt og kjøpe det. Ja, vet jeg, men da er det for deg som tjener penger på mine penger. Det var ikke jeg interessert i, fordi du kan ikke kontrollere det. Så derfor så... Tanken til banken som tok kontakt med meg var gode, men når ikke jeg stod på banken, da nytter jeg det ikke. For jeg kan ikke kvalitetssikre det de holder på med, fordi de sier noe, og det bygger jo på erfaring tidligere, at... Så det her finansfolk, det er kjeltringer, jemt over, sånn som jeg i alle fall har vært borte i det. Sånn at jeg begynte å tenke da på dette med fysisk skuld og dette her, tenkte jeg at ja, hvis jeg har 100 000, og jeg vil ha kjøpekraft for 100 000 om 10 år, om 20 år frem i tid, da er det en ting som gjelder, og det er fysisk skuld, altså og sølv, for det må være fysisk. Det er ikke noe papir, for det er svindel og bedrag, alt som er med papir. Har du det fysisk, så kan de ikke ta ifra deg, og det da ser vi seg, det har jo vært et kanon bra, for det at jeg begynte med dette i 2016 og 2017, i gjennomsnitt, så har jeg hatt, har det metallet, det har steget med 20% i året. Altså, det kan jo gi litt opp noen år sånn, men hvis jeg deler det ut på året, så er det 20%. Ja, og du kan si at disse her karene som ble lurt av den her advokaten, de var garantert 15%. Så og sølv tror jeg er 15% det også, men det gir 35% tror jeg sølv jeg er si. Jeg la ut en video om 19. mars i 2023, og jeg tror jeg så det at det gir å stege 30-35% på den. For det er litt tidsperioden, så du må dele det ut på mange år i roen, så da får du snittet. Men gull og sølv, fysisk gull og sølv, det er bedre avkastning enn denne svindeladvokaten. Derfor... Så visste jeg at han, det der, da jeg fikk vite om dette her greien, så visste jeg at dette er Ponzi-skim, siden han skriver, for det var ikke troende det de holdt på med, og hele opplegget. Men det er jo på grunn av den kunnskap som jeg har fått tillegget meg uheldigvis i løpet av mange år, og dette her. Men så er det da at det høres jo veldig enkelt ut. Det er jo det at du betaler inn disse pengene til en advokatbyrå som er renommert, og ja, alt det der, du stoler 100% på det, og så får du noen papir og noen saldo og renter, og blir noen forsikker betalt ut renter, og noen bare lar gå inn, og så låner de den tilbake igjen, og jeg kan ikke alle detaljene der. Men uansett, det høres jo veldig enkelt ut, forlokkende ut, men det er for godt det var sant, for nå har jeg tapt
angivelig tapt alt ihop hvis det ikke er skikkelig etterforskning på det. Hadde de alternativt kjøpt gull og sølv, så hadde de hatt 20% avkastning. Og det er jo litt trist at ikke det er kjent mer i Norge, for det er klart det at å kjøpe fysisk gull og sølv, da har du en usikkerhet for å plassere, for du kan komme og stjele og robbe deg og sånn noe. Men der også er det løsninger på, men det er ikke snakk om i Norge. Jeg har valgt å bruke Schweiz, for det at der er ut forbi EU og sånne ting. Og da er det sånn at du kjøper fysisk gull og sølv, du har det i Schweiz i et verden som driver profesjonelt med dette, så vet du hele veien x antall kilo eller gram du har med gull og sølv. Og så vet du spotprisen, altså det er akkurat oljepris, det er en verdensmarkedspris. Hvis du vet at du har for eksempel 100 kilo med sølv, og så vet du at prisen er, bare si 10 000 kroner kiloet, så vet du at da kommer verdi dette sølvet har. For du vet mengden, og du vet hva spotprisen er. Og skulle spotprisen gå opp, for han går cirka opp da, jevnt og trutt, i hvert fall på gullet, er i snitt 15-20%, jeg tror det er ikke si eksakt nå, for det er noen år, det er litt tidsperiode, men i det store hele så er det i hvert fall cirka 20% i året. Og hvis du da sier det at det stiger 20% i året, så er det ingen plass du har en bedre avkastning, og du har full oversikt på det, for det at du vet du hadde 100, eller du kan bruke 1 kilo gull. Sier du at du har 1 kilo gull, en gullbar på 1 kilo, og den er i Schweiz, og du vet spotprisen, så vet du verdien på den, du kan bare følge med. For den kiloen med gull, den kan ikke bli mindre verdt enn 1 kilo med gull er 1 kilo med gull. Sånn at de kan ikke stjele av deg der. Det eneste du vet, det du vet, det du betaler 1% eller 2% når du betaler i lagerleie. Og sånn, jeg husker ikke hvor mye det var. Men du betaler, du vet hele veien du betaler. Og så vet du at det er en verdensmarkedspris på spotprisen, og den dagen du skal selge dette gullet eller sølvet, så vet du det på forhånd at da trekker de deg 1% på spotprisen. Altså, nå er spotprisen det, og hvis du vil selge dette, så gir du beskjed, så får du pengene bak på konto to virkedager etterpå. Da blir det altså spotprisen den dagen minus 1%. Det er idiotsikkert. Det går ikke an å få det sikrere, og det går ikke an å få det enklere. Så hvorfor ikke det er mer fokus på det her i Norge? For dette er en stor industri. Altså både i Schweiz, og det er jo sånn, når Schweiz hadde minusrente, så de kunne ikke ha minusrente, betale for å ha pengene i banken, selvfølgelig leverte de det inn i gull, men det er sånn hus vi ikke skal vete om, og sølv. Og Tyskland er det, jeg tror det er sånn et velv i Finland også, og så vet jeg at det er et firma i oppe på Hamar som har begynt med dette og har oppvaring av gull. Det er altså, ja, nå stoppte navnet. Men der kan du kjøpe sølv, eller kjøpe sølv og gull. Og K.A. Rasmussen på Hamar, de driver med noen sånn tannlegegull og tannlegeutstyr, og jeg har kjøpt av deg, og jeg har lagret ikke deg. Og det er jo en enkel måte å gjøre, men det er klart at det beste er jo å ha kontroll på det selv og dette, men det er jo ikke alle som har muligheten til det, og du kan grave det ned, og det er mange måter å gjøre dette her andre på. Men poenget er det er å ha en forsikring. Altså du, i disse tider vi lever nå med så mye svindlere og kjeltringer, og et politi som ikke fungerer, det er jo ikke noe som fungerer i samfunnet lenger, og da er det viktig, sånn som jeg oppfatter det i alle fall, og da er det viktig å spre deg litt, og så må du ha noe, se på en forsikring, at samme faen gang som skjer, så kan de aldri ta ifra deg alt. Og dette her. Og det som er bonusen, ja, det må jeg også si, ja, med gull og sølv, spesielt når det er privat. Når du kjøper disse her 1 ounce gullmyntene, eller sølvmyntene, det gjelder ikke moms på. Og når du har det privat også, så har du ikke skatt på det heller. Så det er skattefritt, for det er noen internasjonale regler, jeg lover det, det er greiene ikke i munnen, for det er jo penger.
Altså, om du sitter på en 500-lapp eller en sølvmynt til godt 300 kroner nå, jeg husker ikke hva jeg ligger på nå, så kan du si det at du har ikke skatt på penger heller. Og det er det ikke på sølv, for det er også ekte penger. Og gull og sølv er jo noe med seg mange tusen år gammelt. Men det er litt på det at staten og kommunen skal ikke kontrollere deg, og det er litt på det der greien, tror jeg, det som går inn, at dette skal ikke folk vite om. Hadde alle kjøpt gull og sølv, hadde vi hatt det med gull og sølv i Norge, at du kunne bare ringe til en og si det, at det systemet som de har i Schweiz, hadde de hatt det i Norge, så hadde jo det vært et kanon, trygt, sikkert, bra system her i Norge også. Men det kunne ikke dras juksers med det. For det er helt fysisk umulig. Så det er litt hemmelighet der også. Du skal aldri kjøpe av et firma som måtte selge. Du kan ikke kjøpe av et firma som driver både med salg og oppvaring. For da har det vært svindel og bedrag der. Du skal kjøpe av et firma som driver med kjøp og salg. Og så skal du lagre det til et firma som kun driver med kjøp og salg. Nei, nå sa jeg feil. Du skal kjøpe det til et firma som driver kun med kjøp og salg, og så skal du lagre det til et firma som kun driver med lagring. For det er at da har du to kunder. Altså, da har du et firma som du betaler og kjøper dette gull og sølv for. De har sin provisjon der. Og så samarbeider de med et annet firma. Der betaler du for tjeneste til deg. De skal lagre dette gull og sølv for deg. Sånn at de sender regning direkte eller gjennom det. Men altså, det er to aktører, det er ikke bare en aktør. For altså, har du bare en aktør, så kan dette lett jukse at jeg kan begynne å selge ditt gull og sånne ting. For da har de to hatt det. Så det er de tekniske. Det er en del fallgruve i dette også. Falldel. Men hadde vi hatt det systemet her i Norge, så kunne folk som hadde overskuddslikviditet, de kunne plassert det, sånn som sveitserne gjør, og tyskere og dette her. Men på grunn av vel dette med kjeltringsstaten Norge, så skal ikke vi skal være avskårende på sånne ting, for vi skal ikke tenke her selv, staten skal ta vare på oss, og alt det der glupe. Så der er måter å sikre seg på, men det nytter ikke når vi er i en kjeltringsstat. Vi er kjeltringpolitikere, det er byråkrati, det er svindlere, bedrager, snart alt ihop, vi er jo snart Nordkorea. Og da skal ikke rikdommen, den skal ikke være på befolkningen, rikdommen skal være på staten. Og derfor er det antagelig vi ikke har dette systemet. Og jeg er galen på dette her, for det er at en rike stat, den bygger alltid opp et hekkans byråkrati. Og det byråkratiet, det er jo selvforsterkende med kostnader, det er enda mer skatter, enda mer avgifter. Så folk som har kunnskap, så hvis du bare begynner å studere dette, så ser du galskapen veldig lett. Og det er jo det vi kommer i nå i Norge, på grunn av det at vi snart halve arbeidsstyrken jobber i det offentlige, og all slags dyre stillinger, og you name it, hvordan de holder seg til dette her, Anna. Sånn at vi grev oss vår egen grav, bare djupere og djupere, sykker mer og mer ned i myra, det er mange ordtak på dette her, men vi kommer oss aldri opp. Og det ser vi jo på den norske kroner, vi har jo Europas dårligste valuta, søppelvaluta, og gjeld og strømmen er gitt ifra, så vi er på vei til helvede. Og det, alt henger sammen med alt, for det er for mye kjeltringer. Det er ikke moral og ære lenger i dette landet. Det er at egoister, og alle globalister, og de skal ha ditt, og de skal ha tatt, og det er urovekkende. Det er urovekkende for oss som har litt studert dette galskapen. Så vil jeg avslutte med det at i går, så jeg, det er litt lite timer i døgnet, jeg får ikke se nok nyheter lenger, men dokument hadde nå i går, altså den 15. var det i går, juni, det er knagende godt, de snakket om dette her, det er to der, han en sitter i Spanien, en gammel journalist, erfaren, og så da han sjefen selv i dokument, de snakket. Jeg vil anbefale alle å høre det, for det var veldig interessant det de snakket om i går. For i disse tider her, så må vi tillegge oss kunnskap, og da må vi se hva andre sier, og så må vi se hvordan det resonerer med seg selv. Det synes jeg er veldig viktig. Se utenlandske, se norske, det begynner å komme en del norske også, men
Jeg av den oppfatning vi må ha fokus på alt galskapen som skjer rundt dørene hos oss nå. Vi må ikke henge oss med for mye opp hva som skjer i utlandet, for det mye av dette blir bare støy på en måte. Sånn at jeg mener vi må konsentrere oss om, for det brenner mest rundt oss selv nå, og da må vi ha fokuset der og der. Det burde flere, mener jeg da, hatt fokus på. Vi må koste for oss ikke å tropp før vi kan begynne å koste oss i andre. Ja, for det der greiene de holder på med nå de siste årene, det blir bare, det blir å gå fra vondt til verre. Sånn at jeg håper i alle fall det at folk begynner å våkne, og der jeg, som sagt, så er det unge folk, så jeg har vært imponert, de tar kontakt med meg, de hører hva jeg sier, og stiller spørsmål, og så bare ta kontakt, de som vil, for jeg liker kreative folk, og stiller spørsmål, det er veldig viktig, for hvis du ikke stiller spørsmål, får du heller aldri svar. Jeg har alltid spurt mye selv, og for å få en skikkelig forståelse av ting. Så det er veldig bra at unge folk engasjerer seg. Det er ikke mange av dem, men det er noen, og det setter jeg urimelig stor pris på, for det er jo de som skal overta etter oss, så nå er krigere. Men de unge, de trenger livserfaring, det er ikke noe opplegg for de å ringe til. Og så de trenger, som jeg ser, og kalt på seg konspirasjonsteoretikere, og vet ikke hva, så er det flotte titler vi har. Det er jo en motion for det å skal sverte også, men det er en del unge som ser gjennom hvordan jeg ser dette her, herseteknikkene de bruker, og vi er helt avhengige av å få nye folk, så til eldre de blir, til mer erfaring de får, for de må jo videreføre dette. For alle, vi har jo en utgangsdato alle, og noen av oss forsvinner, og vi lever jo farlig, for det er jo mange som hater det vi holder på med. Så vi vet jo ikke, det er jo folk som plutselig dør av uforklarelige greier, og derfor er det viktig at vi har en ny rekruttering, at det er folk som fanger opp og viderefører det som vi har gjort. For verden er i så stor utvikling nå, at det som jeg sier i dag, det er ikke sikkert at det er riktig om ett år eller om en måned, for plutselig skjer det en voldelig hendelse, og så snur alt seg opp og ned. Så for dette galskapen og det vi ser med dette, den krigshissingen de holder på med, det er skremmende, men vi får nok Guds håp at de får stoppe det, at det er folk som setter foten ned. For det er jo også litt av utfordringen nå i dag, at en galskap, når det ikke er folk med pondus, så tror jeg å si ja, stoppe dette. For ingen vil ta i det, ingen vil føle, alt det føler ubehagelig. Så får dette bare skure gå, og det bare blir verre og verre og verre. For det hadde vi, for jeg kan huske for 30 år siden, da var det mye mer folk i offentlig sektor som hadde pondus, som tog til seg. Det var altså, jeg husker det med fylkeslandbruksstyret, og fylkesmann, landbruksdirektører der, og jordbrukssjefen i Sola, der var det, kunne det være friske diskusjoner der, de hadde egne meninger, nei. Hva sier du der er noen friske diskusjoner i offentlige i dag? Nei, for de er på samme julebordet. De har jo det samme, det ble så integrert og infiltrert i en annen dette her, at hele fylkesmannen har ikke noe vits i det, for det er jo på samme julebordet. Doktorer jobber i Rækosøen, som jeg fant ut av. Faren er rådmann, og doktorer jobber på samfunnsavdelingen, så fylkesmannen skal da sjekke hele kommunen i øyrene. Så kommer jeg sier seg selv. Og så denne galskapen, for nettverket, de plasserer folkene sine, og så har de 100% kontroll. Og det er jo derfor denne storsvindelen kan ha pågått så lenge. For det er alltid noen som kjenner noen, og så plasserer de noen. Og det der med nettverket, dette med nettverksbygging, etter denne skoledannelsen, det er jo det som har gjort det. Det er jo rene mafianettverket de bygger, og klør en annen og gir en annen tjeneste. Så jeg er sterkt imot dette her, og at de som går på samme skole, at de skal lese de samme bøkene, alt skal være likt, det er ingen nytenkning, ingen nyskapning.
Sånn at dette er nødt til å gå til helvede før eller senere. Det er ikke snakk om, det er bare ikke tid. Det er bare ikke tid, for det stopper selv. Du kan ikke, det er vist historisk det at når et stat har vært rik for lenge, så kollapser det. Så må vi begynne på nytt igjen. Og det er der vi er nå, mener jeg. Og det kan vi ikke gjøre noe med, og sånn som jeg vurderer det, så det en må gjøre, det en må sikre seg på best mulig måte i realverdier. For kollapsen, den kommer, og den må vi ha også, for vi lærer ikke. Vi må lære det på den harde måten. Akkurat som disse som har tatt masse millioner, de har lært dette på den harde, brutale måten, at det, verden var ikke så så herlig som jeg har trodd. Så det var det jeg ville si i dag på en søndag.